Jeg heter Gøril og jobber som ergoterapeut i Stange kommune. Det jeg liker ved jobben er at jeg kan være med og bidra til at folk kan fortsette å bo hjemme i hjemmene sine. Enten det er via store prosjekt eller små tilrettelegginger. Når jeg får en sak, så avtaler jeg et hjembesøk. Og på hjembesøket så starter kartleggingen min på gårdsplassen, før vi da går inn. Oi, hei! Hei! Jeg er Gøril, ergoterapeuten. Lisbeth, velkommen. Takk. Og så snakker vi litt om hvorfor det er behov for å gjøre noe. Er det oppstått noen sykdom, der skjedde en skade eller andre ting? Hva som gjør at du tenker at du trenger tilrettelegging i boligen din? Jeg har blitt litt verre det siste, blant annet til å gå. Jeg må bruke krykker mye mer. Det er også viktig å få avklart at brukeren har et stort ansvar i en sånn type boligtilretteleggingssak. Mine hovedoppgaver er å kartlegge, bistå ved å skrive søknad til hjelpemiddelsentrene og skrive funksjonsvurdering hvis det skal søkes til Husbanken. Skal det søkes hjelpemidler, så er det jeg som fyller ut hjelpemiddelsøknaden og følger opp da når hjelpemiddelet er utlevert og har opplæringer i forhold til det. Det som gjør en ergoterapeut god, er at den er åpen og lytter til brukeren, og at den tør å stille spørsmål som kan være vanskelig. Den boligen her er jo ganske stor, og det er ikke så lett å få den godt tilrettelagt for deg. Har du tenkt på om du kanskje skulle ha flytt? Ja, men du skjønner, det er ikke så lett. Det som kan være utfordrende med jobben, er at noen ganger så må vi spørre om brukeren har tenkt å flytte, fordi vi vil ikke få til noen gode løsninger. Jeg samarbeider med forskjellige ulike faggrupper. Hei, det er Gøri, ergoterapeuten i kommunen som ringer. Du, jeg tenkte bare jeg skal si at nå er badet klart, så nå kan badekaret leveres og monteres. Og da er det behovet til brukeren som avgjør hvem det er som blir samarbeidspartner i akkurat den saken. Ergoterapeuten kan være en ressurs når kommunen skal bygge for sine innbyggere, og bør være med helt fra planleggingen av. Ja, det skal jeg få gjort. Det var lurt. Ja. Ja. Mm. Mm.